Jeg kommer fra en familie som egentlig er ganske teknologiinteressert. Så for meg har det vært ganske kjekt også å prøve å jobbe med teknologi på skolen. Spesielt med 3D-printing, som jeg aldri har fått prøvd før. Så det er jo veldig interessant. Vi har fått prøvd 3-4 forskjellige programvarer og sånt, knyttet til 3D-printing. Da jeg begynte på Vågen, så kunne jeg ingenting om 3D-printing eller den type teknologi i det hele tatt. Og det var veldig, veldig spennende når læreren kom inn i klasserommet og introduserte oss til det her og sa «Hei, vil dere bli med på dette her? Jeg kan ingenting, men vi kan lære sammen». Og da var det sånn «Åh, kult!» Her har jeg da en modell som jeg nettopp lagte i et program som heter Adobe Illustrator. Jeg tok med skissene mine bort til Vitenfabrikken, der jeg brukte en laserskjærer for å skjære ut lag for lag, da, og bit for bit. Som da til slutt ble til dette resultatet. Da. Jeg tror at de 3D-programmene jeg har blitt introdusert til har forandret litt av tankesettet mitt. Jeg føler meg ikke begrenset lenger på mange forskjellige områder. Jeg har muligheten til å få et bedre innblikk i hva jeg har designet. Jeg har en plattform som jeg alltid kan ha med meg på datamaskinen. Jeg trenger ikke å ha med seg alt utstyr hele veien. Du kan bare sitte og designe når du får en idé. Og jeg synes at det har vært ganske praktisk. Et av mine favorittsitat, det er «The music is not in the piano». Det betyr at den som er i sentrum, med teknologi, med 3D-printing og 3D-tenking, det er eleven. Og det er eleven vi skal utvikle. Sånn at han ser, at han og hun ser at jeg er den som er hjernen bak dette her. Det er jeg som skal bruke 3D-printeren, laserkutteren og hva det måtte være. Så hvis vi kan gi deg trygghet i at dette er teknologi jeg vil bruke, så er jeg fornøyd. Det programmet jeg fant ut at jeg var mest interessert i, det var et program som heter Sculptress, som da er et modelleringsprogram, der man begynner med en leirkule, og så begynner man liksom å forme dette her, og drar i det, og liksom trykker inn, og lager forskjellige figurer og sånne ting, mer organiske måter å jobbe på. Så da har jeg for eksempel lagt denne her modellen her, som er en hund, ganske liten hund. Alle de delene som er malt i denne her gullfargen er først 3D-printet, og så er de malt. Jeg hadde aldri lagt dette her tidligere, hvis ikke var for at vi hadde fått en mulighet til å arbeide på et makerspace som vi har fått på skolen, hvor vi har 3D-printere som er tilgjengelige hele veien, egentlig. Og da har jeg brukt disse veldig mye, printet ut deler hver gang det har vært ledig, og så har jeg brukt alle disse delene her til å lage et ferdig produkt. 3D-printing er jo, altså jobbe med 3D, er jo en helt annen måte å tenke på og lære på. Altså, noen de er mer teoretiske med måten de lærer på, mens andre er ofte bare visuelle lærere og tenkere. Så når de får bevege på modeller, for eksempel i naturfag, hvis de viser frem sånn molekylmodeller og sånne ting, det kan de jo 3D-printe ut og så vise frem, og folk kan lage sine egne og så videre. Altså, det er jo en annen måte å tenke på, å lære på og uttrykke seg på. 3D-tenkning og teknologi er jo rett og slett fremtiden, vil jeg si. Og dette kommer jeg til å bruke videre i for eksempel utdanning. Jeg ser på det som en veldig stor fordel at jeg har fått lært det her på skolen. Teknologi er jo rundt oss hele tiden, og jeg har jobbet mye med å få det inn i undervisningen min. Og det blir bare helt naturlig at det skal inn i klasserommet mitt. Så de siste par årene så har jeg jobbet mye med 3D-printing og 3D-tenking. Og det som er kjekt med det, det er at vi jobber med ting som eleverne er interessert i. Og jeg kan ikke vente at jeg er blitt en ekspert. Jeg må bare sette i gang og åpne opp og gi eleverne en sjanse til å jobbe med det. Og da skjer det magiske ting. Da blir det sånn at vi lærer sammen. Da
da er læring et felles prosjekt. Med ganske strukturerte rammer, med vurdering til slutt og alt som skal inn i en skolehverdag, men med et veldig engasjement i forhold til hva teknologi kan være. Så med å gå inn som en ikke-ekspert, så ender det opp med at elevene blir ekspertene. Og det er topp. Det er jo det skole egentlig er. Og vi finner ut mer og mer. Så vi startet med en enkel printer. Nå sitter jeg i en makerspace som det har 3 printere for hele skolen. Det siste vi kjøpte er en printer som kan printe keramikk. Ja, så vi lærer hele tiden. Vi er i gassen, og vi jobber for fremtiden. Vi jobber med 21st century skills. Og det eneste vi vet er at endring blir det uansett. Så vi henger på, og vi vil skape innovasjon. Det er vårt mål. Læring for fremtiden.